dagens annonsesponsor er Kirkens Bymisjon. Minimum lagt til ett minutt i spilletid. Der blåste dommeren i sin fløyte. Ranheim 2, Mjøndalen 0. Da gir vi straks ordet til vår ekspertkommentator Stig Vinsnes. Nummer. Der var passen over. En kamp som har varmet mange Ranheims hjerter. Og fotball du spiller så flott. I hvitt og i blått. Og vi er så få. Vi får her, vi der, så får de forstås. Så pøs ut av oss. Ja, ha, ha! Det er det. Og det er vi, Ranheim, det er ikke din, da. Ranheim, det er ikke din, da.